ridgeback. Skal vi har en dippet, bichon dessert og en boring. Nei. Det skal være håndballkamp her, 4. I hvert fall. Da har ikke det trygget. Og vi har kanskje en liten sjanse, vel?
filmer du eller tar du bilder? Da vil vi bare be alle hundene gå tilbake til oppsamlingsringen. Så kan vi inn igjen vinneren og fjerdeplass. Jo, det gjør han. Men nå har de sagt, så nå kan ikke de bytte. Så nå kan han egentlig bare fiske og likevel vinne. Da er jeg klar til å dele ut høydesiden. På fjerdeplass, Pesting Showball, vil vi ha en Bearded Collie. Nå har vi kanskje en sjanse. Eller ikke. Serie Pesting Showball. Det er en Whippet. Nå har vi ikke en sjanse. Hun vil ikke ha stepp på henne. På andreplass har Anette bestemt seg for at hun vil se en Australsk terrier. Nei, vi har ikke en. Nå! Siste sjanse. Men han vinner. Og til slutt så kan vi avsløre at Pesting Showball 2015 Nordhordland Hundeklubb er en Pomeranian.